Du holdt ditt første innlegg som stortingsrepresentant i dag. Hva gikk det ut på? Det var om en interpellasjon om Burma som en representant fra Høyre hadde fremlagt. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk rimelig greit til å være første gang, men det var litt nerver, jeg kjente det. Hva tror du vil komme ut av det? Nei, jeg tror ikke det kommer sånn all verden ut av akkurat det innlegget, men det var et spennende tema, et viktig tema, så det var moro å få lov til å få prøvd seg litt når man først er inne som representant.